I det ellers så grå havneområdet helt innerst av Flensburg i Førde, helt nord i Tyskland, får man plutselig øye på tolvmeteren Gretel. Det er en båt som ble bygd av den norskættede båtbyggeren Lars Halvorsen i Australia til America's Cup i 1962. Båten, som er i nokså begredelig forfatning, står der som et landemerke og bryter med omgivelsene rundt. Gretel står utenfor anlegget til Robbo Birking, et verft som har spesialisert seg på å restaurere og bygge nye klassiske trebåter. Verftet ledes av entusiastiske Oliver Birking, som helt i egen regi nå har bygd et maritimt museum og et yachtsenter for klassiske trebåter i tilknytning til verftet. Det nye anlegget savner sitt sidestykke i Europa, og 1. oktober ble det åpnet. Over 200 gjester var invitert på åpningen, der de blant annet fikk se en helt ny utstilling som dreier seg om de kongeliges engasjement og deltakelse i seiling og internasjonal seilsport. Det norske kongehuset har sin naturlige plass i utstillingen, og man kan blant annet se modeller og båter kong Harald og kong Olav har seilt, premier de har vunnet og læremidler kong Harald har benyttet da han tidlig på 1970-tallet lærte mange norske seilere strategi og taktikk på regattabanen. Slik sett fremstår kongelig seiling i Norge som svært folkelig, sammenlignet med hva britiske og tyske kongelige foretok seg. Utstillingen forteller blant annet om de gigantiske kongelige seilbåtene Meteor og Britannia, som for øvrig deltok i Europauken i Oslofjorden i 1914 med de kongelige ombord. Man får i det hele tatt inntrykk av at norske konstruktører og norsk båtbygging utvilsomt har en høy stjerne i Tyskland. I senter for begivenhetene og sentralt plassert i hovedhallen i det nye museet, sto en 6 meter med norsk flagg på hekken. Det er en båt tegnet av Johan Anker og nybygd av det tyske verftet for en dansk kunde. I verftshallen vegg i vegg ved museet var det en annen nybygd 6 meter med norsk konstruktør. Denne gangen dreide det seg om Bjarne Aas. Verftshallen huser også en ruvende 12-meter signert Johan Anker. Det er en helt ny båt bygd etter den norske meterbåtmesterens aller siste 12-metertegninger. Tegninger Johan Anker selv aldri rakk å realisere. Åpningen av Robbo Birkings nye yachtsenter kom i det hele tatt til å vie Johan Anker mye ære. Ikke bare var konstruksjonen og båtene hans sentrale i utstillingen. Lars Christian Dahl fra Johan Ankers minnefond hadde fått æren av å avduke en byste av Johan Anker, som har fått sin permanente og faste plass i utstillingssalen. Utstillingen om de kongelige seilerne vil stå oppe til utgangen av januar 2017. I bygget finnes det også et maritimt lystbåtbibliotek med over 8000 bøker. Det er også en permanent foto- og maleriutstilling der. Thank you.